bebe. Good, but I don't be rubbing this for me.
Dere, begynner vi å bli klar til å skulle tenne julegranen, men aller først så er det en ensom hanske som sikkert noen fryser litt uten. Da kan dere komme og hente den etterpå. Ops, her er det noen flere som skal ut. Da må dere gå forsiktig igjen til bøtse. Pass på at dere ikke blir igjen. Da er vi klare, dere. To takter oppspill for de som kan det.